Salem Makeover with Pamela presenteres av Lego. Hei og velkommen til nok en episode av Pamela the Pam. Bra! Jeg sitter her med ingen ringere enn Marcus Bailey. Yes, det meg, that's my name. Det deg, og jeg synes det veldig, veldig, veldig gøy at du her. Men jeg synes også det litt grann skummelt. Ja, ja. Fordi, det veldig glad at du her. Ja, det fordi jeg brun, ikke sant, så du redd. Nei. Nope. Det veldig mye mer mann, føler jeg, på deg, enn det på meg. Ok. Så jeg føler det en lettere oppgave å gjøre meg til kvinne, enn å gjøre deg til kvinne. Ja, skjønner. Det blir liksom Louisa uansett, at du blir litt der. Blir vi litt maskulin? Ja, ok. Ja. Hva ditt forhold til drag? Jeg på en måte oppvokst med RuPaul's Drag Race. Eller oppvokst blir kanskje feil å si, men jeg altså, har sett på det fra dag 1, og blessed. Jeg elsker deg, elsker drag. Ja, thank you. Ja. Elsker litt for mye. Jeg blir sykelig opptatt av det. Jeg blir veldig mye når jeg ser på det, for jeg har så lyst til å gjøre det selv, så dette jo kjempegøy for meg. Jeg blir sånn, å herregud, som jeg kunne vært Sasha Fierce nå, og fått ut. Greie. Det bor en liten dragartist inni meg. Ja. Jeg mener at jeg kunne vært Norges neste dragstar. Ja, men det hadde ikke overrasket meg. Du vet at ofte så det jo bare første gang som skal til før det skjer en drastisk endring i livet. Det kan jo rett og slett hende at dere får være med på Markus sin nye karrierevei. Ja, så starter i dag. Dette starten på Something New. Oi. Hva hadde Mrs. sagt da? Jeg tror hun hadde elsket meg, ja. Virkelig. Lever vi i en verden hvor en heterofil mann kan jobbe som drag queen? Jeg håper det. Enig. Ja, ja, men det må være lov det. Yes! Let's do it! Ja! Jeg lurer på, det noe du ser for deg? Av liksom din drag persona. Det noe vi føler at liksom lever inne her som skal ut? Jeg har lyst til å være Chocolate Mama. Attitude. Jeg har lyst til å være litt Naomi Campbell's look blandet med Aretha Franklin som liksom har vært med litt Queen Latifah. Det blir enkelt. Mm. Jeg har en plan. Ja. Altså du skal være en powerful, bad, executive. Åh, ja. Altså, you own that company, honey. Ja. Du med på det? Ja. Ja. Du har aldri gjort drag før. Nei, så du kan ingenting om denne prosessen her. Jeg vet bare at det tar lang tid. Det helt riktig, det tar lang tid. Ja. Så vi starter med at jeg skal blokkere dine bryn. Dette her helt vanlig skolerim fra statene. Dette det Queensa på Drag Race bruker. Eller litt rart når jeg er i kontakt med deg, hvis du gjør det. Jeg bare lurer på om du synes det er rart. Nei. Kjør på det. Jeg synes det veldig koselig at synes jeg at det var så mannlig. Jeg har aldri liksom blitt kaldt macho. Dette kan lugge litt. Ja. Veldig godt kjempa. Ja, jeg tror dette skal gå bra, ja. Hva synes du? Jeg føler meg uvel av å se meg selv. Føler du et liksom dragon-navn begynne å komme? Nei. Åh, det Magda. Magda not so good. Magda not so good. Ja. Ok, vi får se da om vi klarer å gjøre noe med det. Gud av meg, så støy jeg nå. Jeg gleder meg til å bli pen. Den stygge anungen, jeg blir en sånne. Boom. Jeg fikk du sagt det. Ja. Kose den primeren din i huden din. Jeg ser jo bare sykere og sykere ut. Hva synes du om draga, Markus? Ja, hva tenker du? Så her har vi da et blankt surface, som vi da skal bruke for å hente frem denne vakre divan. Og jeg får form. Mm. Jeg har så lyst til å være en pen dame. Er du bekymret? Ja. Det veldig hyggelig da. Det jo et godt tegn. Ja. Altså hvis det ligger et ønske her. Jeg kjenner allerede usikkerhet. Det blir dobbelt altså. Dette hvis jeg kan uttrykke deg, dette et veldig vanlig stadie. Å føle litt sånn...
føle seg litt emosj. Det var altså kort for emotional. Emosj. Da har vi kommet dit at jeg skal lage en ny bryn på deg. Ja. Noe sånt. Oi. Hva din første reaksjon på dette her? Bommer du? Må ikke du miste trua? Nei, nei. Stay with me. Ja. Ok. Sånn, kan du se på den? Da har jeg laget ett bryn. Da skal jeg bare lage ett til. Bryn. Hva tenker du om drag-navn? Miss Becky. Miss Becky? Miss Becky. Ok. Se nå. Nå begynner det å skje ting her. Det er ikke et lik lenger, det er litt deilig. Så da er jeg ferdig med skygge på dette øyet. Da skal jeg bare gjøre det samme på det andre øyet. Må min. Ja. I'm a savage. Og så må vi gjøre litt med nesa. Og så skal vi gjøre litt med... Hva må du gjøre med nesa? Nei, vi må contour den litt. Å, ok. Ja, vi må gjøre den litt spiss. Okay. Vi må gi deg litt snitch. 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 Ja. Ok, se på nesa din nå. Oi! Ja! Er du fascinert, Markus? Ja, det er veldig... Men veldig... Sminke er fascinerende. Ok, nå skal vi gjøre noe som er veldig gøy. Blush. Blush. Det var blush, jeg sånn. Åh, der var jeg litt digg. Nå ble jeg litt halvkram. Nei. TMI. Ok, random spørsmål. Ja. Er det noe... Du har jo gjort mye gøy. Ja. Du har jo vært programleder på Idol. Mm. Du har vært programleder på Barnetv. Ja. Du har gjort masse. Du har vært med, altså, du har jo vært med på alt mulig rart også. Ja. Hva har vært det gøyeste? Mm. Hva har vært for? Åh. Camp Senkveld var det gøyeste, for det var så out there. Ja. Åpningsshowet av Nordic Cup også ganske fett, for da fikk man altså, så sykt mange kids på den scenen som liksom sto her og møter deg. Det trøkket er skikkelig fett. Jeg har spilt hockey, musicarello, altså jeg har gjort alt. Jeg liker jo veldig godt å underholde. Hver sted jeg kan få en sånn direkte respons på at folk humrer litt, eller synes jeg tenker jeg er artig, da koser jeg meg. Mm. Du har jo jobbet med mye, hvor du treffer ut til veldig mye barn. Ja. Altså ikke bare barneteve, men også som du sier, Norway Cup, og altså, Idol har jo selvfølgelig også veldig mange unge serier. Ja. Hva med alle barn som eventuelt skulle se dette her? Ja. Og som kanskje ikke helt forventer at dette er noe du ville gjort? Jeg tenker jo at dette er bare gøy. Dette er jo lek og moro, og det er kanskje tingen jeg er mest som min mantra, er at man skal alltid leke og moro. Hva hvis det er noen der hjemme som sitter og drømmer om å gjøre drag, men som ikke tør? Ja, det er bare fordi de er liksom redde for hva venner, eller omgangskrets, eller folk rundt seg skulle tro. Nei, det er bare tull. Bare tull. Bare tull. Er det noe jeg har lært utover å være med på mange ting og kaste seg ut til ting, er at man angrer ganske sjelden på noe. Og at jo mer du prøver, jo mer gøy er det. Så ikke vær redd for å teste ting. Jeg synes det er utrolig kult at du er her i dag. Det er jo, altså jeg kjente jo veldig på frykten når jeg skulle gjøre drag for første gang, og syntes det var veldig skummelt. Fordi jeg følte veldig på et sånt stempel som kommer med det, på en måte. Ja. Og at det ikke går an å gjøre det og fortsatt bli sett på som den samme. Men hvordan da, liksom, altså, hva slags tempel var det du var på det redd for? Nei, bare den der, han er en drag queen. Ja. Er det liksom okay. He's that kind of guy, liksom. Nå har det klikket for han. Så det, og jeg kjenner fortsatt på den frykten hver eneste gang jeg går ut døra i drag. Så altså, det er jo mye blikk, og det, altså, det er veldig gøy. Ja. Så ikke misforstå meg. Men det er også veldig, veldig skummelt. Men det er også grunnen til at jeg har lyst til å gjøre det mer. Ja. Jeg har jo veldig lyst til å være med og gjøre det litt mer kjent i Norge. Ja. Og hvis jeg kan være en bitteliten del av det og gjøre det tryggere for lille Ole, eller lille Kari for den saks skyld, på 11 år på bygda, som har lyst til å gjøre noe som er litt annerledes, så heier jeg veldig på det. Ja, men det er veldig bra. Og så tenker jeg, altså, kanskje litt av grunnen til det, jeg elsker deg så mye, at man får så mye oppmerksomhet, og jeg elsker oppmerksomhet. Apropos oppmerksomhet. Skal du det? Så jeg bare sånn, se på meg!
Highlight. Oh! And she's the gold. Yes. Yeah, the more the merrier, altså. Så nå de begynner her, veldig naturlig for meg nå. Veldig naturlig. Ja, ja, men ja. Det jeg lurer på, jeg har lyst til å ha uttrykk, det sånn? Ja, det er greit. Jeg skal altså, spare sinne. Du vil... Hvorfor det? Jeg skjønner ingenting. Se så snatched det ble. Jeg skjønner ingenting. Markus, ja. Ta en god titt på deg selv. Mm. Og så skal jeg sette på deg lepper. Du hører ingenting jeg sier nå, gjør du? Nei, jeg gjør ikke det. Nei. Jeg skal sette på deg lepper. Jeg skal sette på deg vipper. Og sikkert slenge på litt glitter og litt steiner og gjøre litt sånn final touches. Ja, steiner. Få på deg hår. Få på deg antrekk, og så skal du få møte... Erna? Nei. Miss Becky! Miss Becky! Markus, ta vel imot Miss Becky! Oh my god, oh my god! Ah! Oh herregud! Og så mamma. Yes, darling, I've been around the world. I've been with plenty of men. And I know how to satisfy someone. That's what I do. Miss Becky? Oh, Lord, child. Oh, hell no. Oh, my God, jeg elsker leppene mine. Real Housewives of Atlanta. Miss Becky has entered the room. Hva føler du nå? Jeg føler meg fryktelig mektig. So I know everything. I know the stones. I know every road that you will go. Oh, herregud! Fierce. Ja. Så kommer mannfolka, vet du, og de synes jeg er så flott på håret, sier de. Så kommer de, så vil de bare ha litt av sjokoladebit, da. Dette er veldig meg. Dette er veldig deg. Dette er veldig meg. Håper du synes det var like gøy som jeg synes, å føde dette vakre lille barnet. Yes. I've been born. Og håper du blir med neste uke, og ser på morra nok en gang. Ha det! Nei, jeg har ikke noe vits i å ha det. Jeg bare blir her og nyter dette.